Time for time, så jeg skal rett og slett ta dere med på alt jeg gjør i hele dag, hver eneste time. Og som dere har sett, så har jeg jo tatt morgenstelle, skulle jeg til å si. Så pleier jeg egentlig bare å lage meg litt frokost. Det er fredag i dag, og nå nærmer vel klokka seg 9. Siden jeg alltid ligger og slumrer litt i senga, før jeg står opp. Good looking breakfast. Pleier jo å spise den bare til jeg bare til en YouTube-video eller et eller annet. Nå tenker jeg at jeg skal se siste episode i sesong 3 av Side om Side. Så setter jeg meg fint i sofaen. A few moments later. Ja, da har jeg akkurat fått sett ferdig episoden min med Side om Side. Jeg har spist frokosten min, jeg har drukket opp glasset mitt mus, og nå er klokka 9:30. Så nå skal jeg få suttet i gang med helgavasken. Jeg skal få vaske leiligheten og shine den opp til helga. Så får vi se hva resten av dagen bringer meg, men nå er jeg klokka 9:30, og det er det som står på planen min akkurat nå. Alt som måtte være i dag, så er veldig fornøyd med det. Fått opp til dusjen og bare fått fresha meg litt opp. Nå skal jeg få lagt meg pittelitt mat, selv om det ikke er så veldig lenge siden jeg spiste det. Og så skal jeg sette meg ned og lese i en time og to, før jeg tar mer fatt på dagen. Dette er den beste lunsjen jeg kan ha, tror jeg. Yoghurt med havregryn. Jeg blir supermøtt, og det er supergodt. Så nå skal jeg trykke den i trynet, før jeg skal ta fatt på det greiene der.
er klokka faktisk 16:30. Jeg har rett og slett siden forrige gang suttet og sett noen episoder med Side om Side. Og så fant jeg ikke ut hva jeg skulle ta på meg, så da ble jeg stående med det. Det ble noe så enkelt som en buksa og en t-skjorte. Nå skal jeg kjøre og kjøpe noen blomster, fordi mamma har bursdag i dag. Så skal jeg nok ned om det, og så tror jeg kanskje vi skal ut og spise i kveld. Så jeg gir rett og slett at vi bare kjører. Klokka 17:30, litt over 17:30. Nå kom mamma deg og hentet meg her hjemme. Jeg måtte bare kjøre bilen hjem, sånn at jeg kan drikke litt vin. For jeg har lyst på vin, så jeg er bare nødt til å springe. Men, ja. Får vi ta dere med for time for time. Ok, folkens. Nå er klokka 9:30. Vi gikk jo og spiste på Il Forno i dag sammen med familien. Det var veldig koselig. Og etter det så gikk meg og mamma videre på MM for å ta noen drinker. Og det var veldig koselig. Jeg tror aldri vi har gått ut for å ta drinker sammen før. Nå vet jeg ikke helt hva jeg skal ta meg til, men jeg får vel se på sen kveld eller et eller annet koselig. Og bare nyte fredagskvelden. Regner med at jeg skal få redigert denne vloggen her. Ja, så får jeg sjekke tilbake om en liten times tid og se hvor jeg er da, om jeg fortsatt er våken eller ikke. Så synes jeg ikke at jeg har en egen stil til alt. Men nå kommer jeg ikke til å engasjere meg også i det. Nå er det ikke så veldig lenge siden jeg oppdaterte dere sist. Klokka nærmer seg 10. Jeg er himla trøtt, så det kan godt være at jeg snart går og legger meg. Og så tenker jeg egentlig bare at det kommer ikke til å skje noe mer i løpet av denne kvelden uansett. Så da kan vi liksom godt avslutte denne videoen her. Jeg håper dere har likt den. Det har vært veldig gøy å filme denne. En helt vanlig fredag hos meg, sånn, egentlig, med lesing og vasking og ja. Så om dere har likt videoen, så gjerne gjerne en tommel opp, så kanskje jeg kan lage flere av disse hour by hour vloggerne til dere. Liker det jeg lager, så gjerne abonner på kanalen min, da blir jeg super duper glad. Så snakkes vi i neste video. Ha det!